Hvor er det? Ser du? Ja, det er kampen bak der. Nei, de er jo ikke hjemme, de. De er i Frankrike, de. De er i Frankrike, de. Ja. Nå kommer kampen. Der kommer kampen, da finner de opp. Frank går som faen å være enda, altså. Ja. Han har vært på mange år, han. Ja. Hvis du har vært med, gå sånn inn.